Læringsassistentprogrammet er et program som består av en pedagogisk del og en fagspesifikk del, og så er det selve praksisen der studentene er ute i jobb som læringsassistenter. Den pedagogiske delen, den er det med på PULS som har ansvar for, og den omhandler kommunikasjon, læringsmiljø, veiledning og det som har med læring å gjøre, læringspsykologi, læringssyn. Matrik har ansvar for den fagspesifikke delen for de som skal inn og jobbe spesifikt med fag som inneholder matematikk. Så vi har jobbet med hvordan det er å lære matematikk på universitet- og høyskolenivå, og bygge og hjelpe studentene til å bli en bevisst veileder og underviser i matematikk. At det ikke bare blir en sånn utvidet fasit som gir de svaret, men at de faktisk hjelper studentene til å grunne og få den her dybdelæringen som vi ønsker at de skal få. Jeg har lyst til å bli læringsassistent, for det er et ganske givende jobb å hjelpe andre studenter med å nå målene sine. Være fordi at det er gøy å hjelpe andre, i tillegg til at man kan utvikle seg selv, som faglig sett. Grunnen til at jeg vil bli lærerassistent er for å videreføre kunnskap på en god måte. Mekatronikk er et veldig hardt og vanskelig studie, så jeg vil gjøre det enklere og bidra til en bedre, eller få en bedre læringsutbytte til mekatronikkstudenter.